Ja, gode venner, kjære alle sammen. Gratulerer med dagen. Det å skulle markere 1. mai, kun digitalt, det er en ny opplevelse for oss alle. Men i vår sosialdemokratiske arbeiderbevegelse så står fellesskapet sterkt, også i disse koronatider. Så vi ser igjen at uansett hvilken situasjon vi er oppe i, så står fellesskapet sterkt, og vi står sammen for en felles dugnad. Sånn er det faktisk også med vår norske velferdsmodell. Arbeiderpartiets store prosjekt, det er jo en samfunnsutvikling der by og land skal henge sammen. I et fellesskap der vi stiller opp for hverandre. I disse tider så har vi et arbeidsliv som virkelig blir satt på prøve. Det er mange permitterte, og ledigheten er stor. Nå, i dag, kan vi takke opposisjonen på Stortinget for at det gis støtte til mange gode tiltak ute i kommunene og næringsliv. I dag, 1. mai, arbeidernes dag. På en dag som denne så skal vi hylle alle våre ansatte som setter andre foran seg selv. Dette gjelder alle kommunens tjenesteområder. Og så mange tiltak som da blir gjort sammen med frivilligheten. Jeg retter en stor takk til dere alle. Jeg vil avslutte denne appellen med også å løfte det med heltidskultur. Vi må legge opp til større stillinger og redusere alle de små deltidsstillingene som vi har. Vi vil at dere ansatte skal ha en forutsigbar arbeidstid og en lønn å leve av. Vi har fortsatt mye å jobbe for. Gratulerer med dagen, alle sammen.